jeg var liten gutt, da mor fortalte sagn og eventyr. Om Espen Askeladden som ut i verden dro for å slåss mot stygge hekser, troll og dyr. Men kongens yngste datter som trollet hadde tatt, og alle var så rent ulykkelig. Jeg gikk og fantaserte at jeg var Askeladd som skulle ut i verden og befri en liten prinsesse i berget det blå, som må gå og stelle langt inne i fjellet. Jeg gikk der og ønsket og håpet å få en liten prinsesse i berget det blå. Jeg levde i en verden i bare eventyr, og trodde alt som mor fortalte om den store stygge ulven som satt og ventet på når rødhette til bestemora kom. Og vesle frykt med fela som spilte dagen lang, så alle måtte danse til de datt. Nei, jeg ble aldri lei av å høre om igjen om henne som jeg drømte om hver natt. En liten prinsesse i berget det blå, som må gå og stelle langt inne i fjellet. Jeg gikk der og ønsket og håpet å få en liten prinsesse i berget det blå. Og når jeg nå er gammel, så tar jeg ofte frem en liten rød malkasse uten lokk. Der har jeg samlet bilder og mange andre ting fra den gang da jeg var en liten pjokk. Da lykken var å sitte på mammas trygge fang og bare være 4, 5, 6 år. Da saligheten